Morten Ramm fikk med seg at en sjåfør ble kjeftet på en parkeringsplass, ja. Og så bestemte seg for at her skal jeg faen meg hjelpe til. Nå hylles den på Instagram, se på deg. Der borte så utspilte det seg en liten situasjon mellom to biler, en rikmannsdame og en dame med en litt vanlig bil. Det er en som skal ut av Jernia, og det er en som skal inn. Og da rygger den ene bilen ut. Det er god klaring foran, men det er ikke godt nok. Og da ender det med at hun som sitter i bil til 1,5 million sier da få den dritten bort. Jeg er ikke noe imot at folk tjener penger og gjør det bra, og gjerne ha en fin bil, men ikke vær rasshøl inne i bilen. Det endte da med at jeg lagde merch, trykte opp t-skjorter til inntekt for den berørte. Og da ble det solgt t-skjorter for 50 000 kroner. En sjekk på 50 000 kroner. Så vær så god. Den er til deg. Helt fantastisk. Det var vel bare litt at det, var, at det er hyggelig å gjøre noe. Og veldig mye underholdningsgene. Jeg har lånt en bil til 1,5 million som vi skal kjøre etterpå. Skal vi kjøre forbi huset til dama? Skal vi rope? Jeg har en bil til 1,5 million! Få den dritten bort! Det er jo en del kjendiser som også har hyllet dette i Instagram-kommentarfeltet. Hva tenker du om det? Det er hyggelig at de synes det er artig. Og at det skulle bli rørende i tillegg. Det var ikke en plan at dette skulle være et ende som et sånn rørende, fint move that bus moment. At det ble sånn, synes jeg var artig. Da har vi gjort det. Fått blåst ut litt, hvertfall. Deilig. Jeg skal gå med den hele tiden. Det skal vi gjøre, ass. Det var gøy. Så bra. Jeg husker jeg så den videoen der. Å, fy faen, jeg kødder ikke. Jeg kjenner ikke at folk tør å si det. Nei. Jeg har en bil til 1,5 million! Hva har det med saken å gjøre helt oppriktig? Altså, så du den klaringen? Da kan du jo ikke kjøre bil. Altså, da har du jo altså, så mye Prada foran Emma dine, at du klarer ikke å se klaringen. Men jeg merker jo når at Morten Ramm tar opp sjekk til 50 000, blir jo så rørt. Jeg elsker det jo. Du kødder det, og når hun sier, jeg skal ha på den t-skjorta forresten. Og du så jo at hun var så nydelig og jordnær, ikke sant? Ja, hvem var surmuggel inni den bilen? Det lurer jeg litt på. Det lurer jeg på. Hvem er det kunne vært Ina Wroldsen, tror du? Eller kunne vært deg. Det kunne kanskje vært meg. Skal sies at jeg noen gang kan lire av meg sånt, da sitter jeg inne i bilen for meg selv og skammer etterpå, så det er ikke noe sånt. Hvordan hadde jeg og du taklet en sånn situasjon hvis vi hadde kjørt, og så hadde noen ropt, jeg har en bil til 1,5 million! Da hadde jeg sagt bare sånn, ok, greit, jeg tjener 1,5 million på en dag. Uansett, Morten Ramm er en legende. Kan noen please gi han et eget TV-show med en gang, for det trenger jeg å se.